Havfruen og heldiggrisen. En av dere må ta av maska i kveld. Og den som må ta av seg maska og avsløre sin identitet, er heldiggrisen! Og det betyr at snømonsteret og nissen er trygg for i kveld. Vi skal straks altså, ta av maska på heldiggrisen. Men før det så må vi høre hva dere i panelet minner oss på, hva dere har gjettet på. Ja, jeg var jo på tanken om at dette kunne være Idar Vollvik, basert på Monopolspillet, som han har jo, altså Idar Vollvik er jo kjent for selskapet Chess og selskapet Ludo, brettspillverden, det kan være Idar Vollvik. Ok, og du Marion? Jeg tenkte Kristian Ringnes, på grunn av alt det med penger, men også øllen som sto der, og litt sånn, hva slags fyr han er da. Mm. Og Jan? For alle de grunnene så gikk jeg for en Even Kvam. Og det er det panelet tror. Mens dere der hjemme, dere har mest tro på følgende personer. 12% tror at det er Dag Otto Lauritzen. 20% tror det er Petter Stordalen. Og altså 23% tror det er Kristian Ringnes. Om noen har gjettet riktig, det får vi rett og slett vet nå. Heldiggrisen, snu deg rundt og ta av deg maska! Av med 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 maska! Utrolig gøy! Ja, det var moro, men jeg er veldig glad jeg er ferdig med dette her. Jeg er konedøv, og jeg har en takt som er en halvt stepp foran alle andre, så det var på tide jeg kom ut av dette. Nei, men synes du du hadde en veldig fint steg? Ja, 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 steg er ikke noe galt, men det er ikke takt. Men også, har det vært artig da? Ja, inntil forrige, da jeg hadde gjort mitt, og jeg får tekstmelding fra min kjære som sier at å se på deg gjøre maskorama, det er som å spise melk med gaffel. Vil så mye, men det kommer så lite. Så du har gjort en helt strålende innsats. Ja. Altså, Marion, du naila det. Ja! Yeah. Gratulerer! Takk. Jeg har noe her å gjøre likevel. Ja. Første treff. Men altså, Kristian Ringnes, hva tenker dere? Kristian, altså, du er helt fantastisk. Du er så fargerik, og du er bare eventyrlig, deilig, gal. Jeg elsker deg. Helt nydelig, vet. Bra jobba. Selv er jeg overrasket og hadde ikke gjettet det. Men det er det jo. Det er flere der ute som har gjort. Og kveldens mesterdetektiv, det er Johannes fra Arendal. Så Maskorama-boksen, den går dit. Da, gratulerer, Johannes. Da gjenstår det bare å si tusen takk, Kristian, for at du var med. Gleden på min side. Det vil aldri skje igjen. Og husk at vi også har vår egen Maskorama-podcast. Der blir det i morgendagens episode et intervju med Kristian. Og videre gjetting om de gjenværende kostymene. Og den finner du eksklusivt i NRK Radio-appen. Vi er tilbake neste uke, og frem til da er det bare å gjette i vei hvem som skjuler seg bak maska. Tusen takk for i kveld! I was afraid to come out of the locker. I was as nervous as I could be. I was afraid to come out of the locker. I was afraid that somebody would see. Two, three, four, two.
tell the people what you wore. It was an itsy bitsy teeny weeny yellow polka dot bikini that I wore for the first time today. An itsy bitsy teeny weeny yellow polka dot bikini. So in the locker I want it to stay. Two, three, four, stick where I will tell you more. I was afraid to come out in the open, and so a blanket around me I wore. I was afraid to come out in the open. Ba-da-da-ba-da-da. Two, three, four, tell the people what you wore. It was a